vi får regler å holde oss til, og at vi holder oss til det. Takk skal du ha. Lykke til. Takk. I går talte altså skihopperen Espen Bredesen de mektige herrer i det internasjonale skiforbundet midt imot. Vi skal komme tilbake til Astrid Versto. Først skal vi ta dere med på litt tankespinn. Hvor spennende ville en 100 meter være hvis det ble bestemt at ingen tider under 10 sekunder blank skulle måles? Slik at Usain Bolt og de andre som løp fortere likevel ble dømt likt på 10 blank. Hvor alle ser hvem som er først, men hvor resultatlistene ikke sier noen ting om det. Dere vet nok svaret. Men det var omtrent dette som skjedde i skiflygging i 1986. Matti Nyken har på denne tiden verdensrekorden med 191 meter, da det er klart for VM i Kulm. Et mesterskap som blir en skandale, intet mindre, med masser av stygge fall. Men vi får også en tangering av verdensrekorden da østerrikske Andy Felder lander på 191 meter. Historiens gang tilsier at nye barrierer snart skal brytes, nye grenser skal passeres. Det er da det internasjonale skiforbundet FIS bestemmer seg for å stoppe tiden. Sannsynligvis i redsel for enda større bakker og enda verre fall. 191 meter blir satt som absolutt lengde. Lengre hopp enn dette skal ikke måles og ikke telle som mer enn akkurat 191 meter. Det var maktesløshet satt i system. For når Pjotr Fias, krafthopperen fra Zakopane, året etter landet på 194 meter, så blir det målt og notert med liten skrift i påvente av bedre tider. Menneskehetens utvikling lar seg ikke stoppe av absurde regler. Jeg vet ikke, det er ikke så mye vi får gjort utenom å få pressen på vår side og fortelle hva vi mener. Og jeg tror ikke det er så mye som skal til før de skjønner at de har dritt i seg loddret ut. Altså, det er fantastisk at de klarer det. Regelen står fortsatt når vi har kommet frem til 1994 og VM i Planica. Hoppene er lenger enn noensinne. Verdensrekorden flyttes 3 ganger, rent uoffisielt. Aller lengst hopper norske Espen Bredesen 209 meter, 18 meter mer enn han får poeng for. Utover i mesterskapet hopper ikke nordmannen like godt. Når VM er avgjort på søndag, står Bredesen på sølvplass etter tsjekkeren Jaroslav Sakala. Men dette skyldes kun den sagnomsuste regel. Uten denne skulle Bredesen nemlig vært på tredje, etter den offisielle bronsemedaljør, italienske Roberto Cecon. Da tar Bredesen affære. Han hoppet jo lenger enn meg, og var bedre enn meg, og da er det jo feil at folk skal si at jeg skal plutselig bli bedre enn han. Når han var bedre enn meg, så får han på det der vi da, som har vett i huet. I think that my Italian friend deserved to have the silver medal. Because those who made those rules can now see today that this is just stupid. It can't be like that. So I want to give my medal away because I don't deserve it. Ja, ingen skal komme og si at ikke Espen Bredesen er en fin idrettsmann. Torbjørn Yggeseth sier i kveld at han trekker seg fra vervet som formann i hoppkomiteen i det internasjonale skiforbundet, dersom ikke reglen som ble brukt i Planica blir omgjort. Espen Bredesen har minnet verden på keiseren uten klær. Farsen kan ikke fortsette. 191-metersregelen flytter inn i debattstudioene. Geir Overberg, synes du også at denne 191-metersregelen er idiotisk? Ja, det må jeg virkelig si. Altså, alle hoppere som er med på dette, de må få betalt for det de gjør. Sommeren 1994 blir regelen endelig opphevet, og verdensrekordene de siste 8 år gis tilbakevirkende gyldighet. Ingen snakker lenger om 191 meter. På samme måten som ingen snakker om sjetteplassen til briten Dwayne Chambers bakerst i bildet i VM i 2009 på tida 10 blank.